Hei, jeg er Henning Solberg. Nå skal jeg vise deg hvordan man bruker en batterilader fra Exide Technologies. Den er svært enkel å bruke, gir deg toppladet batteri og er kåret det beste i test. Den er utviklet for røffe forhold med blant annet tjukke kabler og gummi for å bruke året rundt, også utendørs. Det er viktig å lese manualen og sikkerhetsanvisningen før vi tar laderen i bruk. Først setter vi kontakten. Da ser vi at lampen lyser, og den er bra å ha når du skal lade under mørke omgivelser. Sett på rød klemme på plusspolen først. Deretter svart klemme på minuspolen. I den svarte polklemmen er det lagt inn en temperatursensor som kjenner hvor kaldt eller varmt det er. Denne er viktig fordi temperaturen nære batteriet bestemmer hvordan laderen skal lade batteriet. Mange ladere i dag jobber med en ladekurve for romstemperatur, men da risikerer man at batteriet enten blir overladet og derfor ødelagt hvis det er for varmt, eller hvis temperaturen er for lav slik at batteriet i virkeligheten ikke er oppladet selv om laderen sier at den er det. Exide-laderen lader derfor opp batteriet maksimalt i alle temperaturer. For å få maksimal og riktig lading må vi stille inn laderen. Laderen har innstilling for AGM og gelbatteri på den ene siden og vanlig standardbatteri på den andre. Ulike batteriteknologier krever ulike ladekurver. Hva som er AGM eller gel og standardbatteri står nesten alltid på batteriet. Står det AGM eller gel, er det selvsagt et AGM eller gelbatteri. Hvis det ikke står noen ting, er det oftest et standardbatteri. Vi stiller den da inn på rett type med hjelp av knappen. Størrelsen på batteriet bestemmes av hvor mange ampertimer batteriet har. Ampertimer AH står også på batteriet, og slik bestemmer vi hvilken innstilling batteriladeren skal ha for å få rett lading på rett batteri. Dette er svært enkelt og ikke komplisert i det hele tatt. Når dette er gjort, blinker den gule lampen litt og går over til å lyse fast gult. Da er det bare å vente, og ladetiden kan variere etter hvor utladet batteriet er, hvor stort batteriet er, eller hvor kaldt eller varmt det er. Nå ser vi at lampen har blitt grønn, og batteriet er ferdig ladet. Laderen kan også stå koblet til batteriet en lang periode etter at batteriet er ferdig ladet. Den er så avansert at den automatisk slår seg på igjen hvis den kjenner at batteriet trenger mer lading. Først tar vi ut kontakten, så tar vi av polklemmene på batteriet. Da starter vi med den svarte. Vi tar da den røde. Og da kan du velge om du da vil henge opp batteriladeren på veggen, det er bare et høl bak her, eller om du da vil legge den tilbake igjen, sånn som den kom fra esken. Hvis laderen kobles feil på polene, tennes den røde lampen og laderen vil ikke starte. Hvis laderen etter å ha ladet en stund lyser rødt, er det sannsynligvis en feil på batteriet. Det man må gjøre da er å kjøpe et nytt batteri, da det gamle er ødelagt og ikke lenger fungerer som det skal. Hvis man ofte lader et batteri, enten det er i bilen, båten, motorsykkelen eller annet, er det praktisk å bruke ekstrakabelen som følger med for fastmontering. Da kan man enkelt koble til laderen direkte og få et oppladet batteri. I tillegg kan man montere et lite ekstrautstyr som heter Advisor. Dette tilbehøret setter man på ekstrakabelen, og den viser når batterispenningen, volt, er så lav at batteriet må lades. På Exide 12.7 og Exide 12.15-laderne har man også tilgang til Power Supply. Dette er en funksjon som brukes for å gi konstant 12 volt til utstyr som trenger 12 volt. Det er i disse tilfellene svært viktig at man kobler pluss- og minuspoler riktig, slik at strømmen til utstyret man kobler til ikke reverseres. Det var det. Enkelt og greit. Behold kontrollen du også. Stay in charge with Exide.